things. I am only as young as the minute is full of it. Getting pumped up on the little bright things I want. But I know they'll never own me. Hallo, har dere hørt om hun jenta som forsvant på den skolen der? Ja, jeg hørte at hun jenta gikk hjem på skolen. Herregud, tror dere på det der? Ja, skal vi sjekke det ut da? Ja. Hei, se! Vinduet er åpent! Skal vi gå inn? Ja! Feel so cold, you know I'm too afraid of my heart to let you go. Waiting for the fire. This is gonna be the best day of my life. What? Skjedde det der da? Shit, hvor er Louise? Ja, shit. Hva faen? Hva er det som skjer? What? Hva er det vi skal gjøre? Jeg vet ikke. Ja, men det er ikke sikkert det er noe.